Jeg heter Dag Egil Rugås, 47 år fra Fauske. Det jeg husker spesielt godt fra farmen, det er de fine øyeblikkene han hadde, spesielt med han Endre og Jon, Ragnhild, Elin og Ann-Kristin. Og alle de gode samtalene med han Andreas utover kveldene, som har vært veldig fine øyeblikk, som har oppklart en del av hans, som jeg ser i hvert fall, syke tanker. Men han argumenterer godt for det. Ja. Og det har vært et ubetalelig øyeblikk. Som farmendeltaker så har du vel ikke sett så veldig mye av området, distriktet her. Er det en plass du har hatt et forhold til før, eller er det første gang du er i Valdres? Dette er første gangen at jeg er i Valdres. Et fantastisk del av Norge som man dessverre ikke er så ofte innom. Vi som er i Nord-Norge, vi får som regel til Oslo og så videre. Så jeg må nok endre ferieplanene mine fremover nå, og ta meg en tur til Valdres og bruke litt tid her. Jeg synes det er fantastisk flott her.